Pøl Davidsen, de instruktør i Oslo Flyklubb. Det en heldagsjobb og godt betalt? Nei, dette ikke en heldagsjobb. Det går bare på fritiden. Og vi får bare 15 kroner timen per instruksjonstime. Så det kun av interesse. Hvor mye av fritiden bruker du til dette? Jeg kan si han bruker en 50-60% av fritiden til dette, denne instruksjonstimen her. Hvor mange elever har du hatt opp gjennom tidene? Ja, det har blitt en del. I dag så har jeg for øyeblikket 10 elever, hvor jeg kjører 5 stykker igjennom. Men klubben som sådan, de har nå 50 elever, hvor jeg 10 stykker står på venteliste. Hvor lenge har du holdt på med dette? Flyvingen har jeg holdt på med siden 53, ja. Og dette instruksjonsarbeidet siden 1962. Hva slags folk er det stort sett? Er det mest ungdommer som går opp til sertifikat? Det er begge deler. Det er både ungdom på en 18-19 år, og det er også en del eldre folk, altså i 30-årsalderen, som tar dette for å bruke det forretningsøyemiddel. Er det mange som stryker? Nei, jeg kan ikke si det. Når du får deg forelagt en elev, hva det første som skjer da? Og da avtaler man tiden med eleven, og så kommer man opp til flyet, og der går man gjennom flyet, hva som skal være inne i cockpiten, av papirer, førstehjelpssaker, brannslukningsapparater. Så går man gjennom instrumentpanelet og de forskjellige sjekkene som skal gjøres før flyet tas opp. Ja, det kunne være interessant å følge en elev. Har du en som skal begynne sin første time da? Ja, jeg har Gunnar Støltun her som skal opp sin første time nå. Og hvordan lærer en så å fly? For å få de nødvendige teoretiske kunnskaper kan en flygeraspirant ta et korrespondansekurs, eller han kan delta i et av studentenes friundervisningsflykurs. Han må da gjennomgå flylære, meteorologi, lufttrafikkreglene, aerodynamikk og flyets konstruksjon. Før dagens første tur skal en mekaniker alltid utføre en såkalt pre-flight, som en påbudt og daglig inspeksjon av flyet, og som skal signeres i flyets motorjournal og i flyjournalen. I tillegg til dette skal hver enkelt flyger, før han går opp, foreta en utvendig og innvendig inspeksjon av flyet. Under en slik inspeksjon skal en forsikre seg om at vinger og skrog er i orden. Alle rorflater og stag må ses over slik at den er sikker på at det ikke er løst eller ødelagt på annen måte. Dekkene og bremsene undersøkes, og bensintankene må tappes for vann som kanskje har samlet seg i de laveste punkter i brennstoffsystemet. Propellen må sjekkes, og oljestanden må være riktig. En kjenner etter at templuggledninger og andre koblinger er faste og gir god kontakt. Etter at den utvendige undersøkelsen er avsluttet, setter den seg inn i flyet for å kontrollere at brennstoffmåleren og de andre instrumentene virker som de skal. En gir også fulle utslag på alle rororganer for å være sikker på at alt beveger seg fritt. Det finnes så mange slags fly, uten motor som glidefly, og med motor som fly med faste vinger, med rotor, som for eksempel helikopter, og med løftemotorer. De siste er forholdsvis nye typer, og får oppdriften ved hjelp av jetmotorer som blåser luftstrømmen nedover. Flyene kan også deles inn i grupper som landfly, sjøfly eller amfibier. De små og lette flyene har ytre sett ikke forandret seg meget i løpet av de siste 25 årene. Fremdeles kan en, på store flyplasser eller under stevner, se de gamle todekkerne, men de bygges ikke lenger, og vil vel forsvinne helt i løpet av kort tid. Monoplanene, endekkerne, finnes både som høyvingede, med vingene festet på toppen av flyskroget, som lavvingene, med vingene festet til bunnen av flyskroget, og det finnes også mer eller mindre midtvingede typer. Dette er imidlertid sjeldent for småfly. De høyvingede flyene er ofte litt mer stabile enn lavvingede, mens de sistnevnte ofte har bedre manøvreringsevne. De høyvingede gir bedre utsyn mot jorden under normal flyvning, men ofte dårligere under sving, mens de lavvingede har det motsatt. De høyvingede kommer ikke så lett bort til hindringer som lavvingede fly under kjøring på bakken, mens de siste vanligvis er lettere å kjøre i sterk vind.
Begge flytyper brukes like mye. Dette flyet er en Piper Colt, et toseters høyvinget fly med barnesete bak. Motoren, som er på 108 hestekrefter, gir en marsjfart på ca. 185 km i timen, og en toppfart på bortimot 200 km i timen. Flyet kan lande på en 125 meters bane og ta av på en 200 meters bane. Med fulle tanker kan det fly i 5,5 time, og det kan stige til en høyde av ca. 4500 meter. Den første gangen en flygerelev overtar kontrollene og prøver å fly rett frem, vil flyet ofte komme til å bevege seg som i en berg- og dalbane. Det er da instruktøren sier «slapp av» og bare små bevegelser. En må prøve å holde på stikka bare med fingertuppene, og derved får en etter hvert en følelse av flyets bevegelser og hvordan en skal kunne kontrollere dem.